og ta de blanke vann fra nok ut. Se på små, her bleser det på. Det sprutter store varme vettboller stappa inn i hoppboller. La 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 la. Vet hva jeg tror på norsk og bæl og kjøk og tøffelhet og even nøpp. Men nå vi drept i et varme. Og dør, og ble traktorreparatør. Min er flott i gullsvang, og min er utaffer på grann. Og lille nøstlige Britt hogger pokstein og granit. Ja. Og den svære dundra mi, ja, er froskemann på overtid. Ja. Som har bytt i minipill. La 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 la. Alt det var fyrre og fæle okse knippene i strømpel. Skjønnebrød og fyrstekaker.